Inste på skolen, Fredrik? Ja da. Så bra. God dag da, Fredrik! Hei! Skal du på skolen? Ja. Men... Vi pleier jo ikke det. Nei, men vi lærer jo noe. Snakk om Fredrik. Det er ganske lenge siden vi har gjort noe med han. Ja. Så kan vi ta og ta han litt? Jo. Jo, det må vi. Vi kan dynke han. Jo! Ja. Tenk om vi har noe på seg den nye kepsen. Den er så stygg. Da kan vi bare hiver den. Ja. Gi dere å ta den med oss. Så dynk hvis dere to holder han. Hva er det? Hva er det? Timmer. Finns det noe med meg? Jeg tror ikke det. Hei, se her som kommer her. Nei. Kom her. Dypt den. Er du glad for dette? Ja, ja, ja. Du, møttes bak skolen etter timen, altså vet hva som skjer, ok? Greit? Greit? Der er han jo! Fredrik!
så barnslig. Det blir jo hytte. Øy, gutter. Vi lager en plan for å lage den søppeldynga til en søppeldynge. Enda større søppeldynge. Kom an, vi løper hjem til meg og planlegger. Vi må teste den funker, da. Vi må da ha en etasje til. Så bra, da er det mye lekser. Ja, sånn passer. Ok, er dere klare for operasjon sabotasje? Ja, kjør i gang! Er du med på godtbutikken? Stopp nå! Ok, jeg har sett at de har mobbet deg mye. Kan du ikke være så snill og forklare meg, for en gangs skyld? Hvor ofte skjer det? Skjer egentlig hver gang jeg ser det. Har du snakket med moren din om det? Nei, for hvis jeg gjør det, så sier de at de vil slå meg og liksom, sånne ting som det. Slå deg? Ja. De slår deg sør meg hver eneste gang du ser dem? Hver dag har en sånn dum og trist følelse inni meg av at når jeg ser dem, liksom. Er du redd? Ja. Ok, jeg kan gi deg et tips. Du går hjem, så forteller du moren din alt som har skjedd. Alt det dumme som har skjedd, at de har mobbet deg alle sammen, så lover jeg at det kommer til å skje en forandring. Og kanskje den dumme og triste følelsen går vekk. Ja, men jeg var egentlig på vei til treninga, så jeg fortsetter å gå.
Forresten, visste du at jeg også ble mobba før? Nei. Nei. Og det eneste hjalp meg var å si ifra til en voksen og virkelig snakke om det. Takk. Ha det. Hei, Fredrik. Har du vært på hytta? Du, hva det som har skjedd, gutten min? Herlighet. Du, mamma skal bare hente litt av rensesåret, ok? Hallo. Du, for noe tull det her er. Vet du hva jeg tror vi skal gjøre? Vi går opp etterpå, du skifter. Og så tar jeg pakkesekken, og så går vi oss en tur og snakker litt om det her. Vet du hva jeg tror du trenger nå? En skikkelig dusj. Ja! Kom! Du trenger en dusj. Ok, velkommen. Det er norsk time i dag. Og vi skal jobbe litt i norskbøkene, men jeg vil ta opp et tema med deg først, som jeg synes er veldig viktig. Og det handler om hvordan vi er med hverandre når vi er sammen på skolen. Og temaet i dag, det er mobbing. Jeg vil at vi skal snakke litt om det. Har noen av dere opplevd å bli mobba? Hvordan tror dere at det føles å bli mobba? Tim, hva tenker du? Kanskje det er veldig trist. Veldig trist? Ja. Jeg skriver litt. Det er veldig trist. Eskil, du er opp med hånda. Hva slags tanker har du? Det kan ødelegge livet ditt. Ok, jeg skriver. Ja, Henrik. Det er liksom veldig sårende. Da skriver jeg det også. Det kan være veldig sårende. Sofie, hva tenkte du på? Dårlig følelse i magen. Godt, ja. At man får en dårlig følelse i magen. Hva, men du kan også si litt. Man blir veldig trist inni seg. Ja vel, ja. Bra. Man blir veldig trist. Nå har jeg beskrevet noen følelser man kan ha inni seg. Når man opplever sånne ting. Er det bra å ha det sånn? Er det noen som ønsker å ha det sånn? Nei! Ok, da skal vi skrive. Da kan jeg finne fram skrivebøkene. Jeg vil prate litt med dere. Hva? Jeg vil prate litt om gode og dårlige valg. Så vil jeg at jeg skal tenke litt på denne uka her på skolen. Tenk først på noe bra du har gjort. Eller tenk på uka. Denne uka. Vil du si noe? Jeg lufta hunden. Ja. Vil du si noe? Jeg passet lillebroren min. Hva gjorde du? Jeg klippet plenen. Og så kan jeg tenke på denne uka, og så tenke på noen dårlige valg. Noe negativt som har skjedd, eller som du har gjort. Ja. Jeg svølte kanskje litt nougatti på kjærefjøla da. Jeg skal smøre meg en frokost. Ja. Og du? Jeg nekter å klippe plenen. Og du? Jeg nekta å rydde rommet mitt. Ja. Det var ikke det svaret jeg ville ha. På det siste spørsmålet mitt. Okay. Men vi kan snakkes igjen. Da får vi tenke litt. Yes, vi møter oss om en uke. Ja. Ja.
Det var signert Sarel. Ja, men det viktig. Nå begynner fotballkampen i dag. Det er kvart over fem, tror jeg. Ja, på Tresjonbanen. Det er på Tresjonbanen, ikke sant? Ja. Og så er det mot Ril. Ja, vi skulle egentlig spille mot Kristian, men de kunne ikke. Ah, ja. Vi må slå Ril, da. Ja, det blir gøy. Det blir gøy. Nei, vi har ikke koset oss! Er det leir? Det er mer enn lyst. Synes du? Det er ingen jenter som er litt spesielt som Tim. Nei, kanskje ikke. Men det verste er at Lukas har sviktet meg. Unnskyld, kom til meg. Jeg var skikkelig, skikkelig dum. Jeg skulle ikke gått på det. Og så var det ikke noe gøy, så gått det. Jeg hadde ikke penger, og de hadde ikke tenkt å gå på det på TV. Jeg hadde gått aldri gøy. Jeg er veldig litt, Harry. Slemme mot deg, eller mobbe deg, eller... Nei. Men hvorfor? Jeg ser jo at det er noe som har vært i det siste. Egentlig før også, men i det siste har det vært veldig. Hva er det som skjer? Du kan fortelle meg alt. Det er galt. Synes du det er vanskelig å prate om? Ja. Kanskje litt stygg med en gutt i klassen. Stygg med en gutt i klassen? Hva mener du med det? Nei, det har blitt sånn. Men, men hvorfor har du gjort det? Vet ikke egentlig. Nei. Det har blitt sånn. Meg og Jonas og... Men Tim, det er jo ikke greit. Og tenk hvis det er at det var det. Men hva kan du gjøre med det? Vet ikke. Jeg har egentlig begynt å bli litt vanskelig. Ja. Jeg synes det er veldig bra at du forteller det til meg, for det vil jo si at du har lyst til å gjøre noe med det. Ja. Og det er jeg veldig glad for, og der synes jeg du er tøff. Men jeg tror det at... jeg tror vi kan ta en prat. Vil du Esther være med, eller vil du gjøre det selv? Eller? For det er noe fint med det å si unnskyld. Men hvis det hadde vært det, hva tror du det hadde gjort med det? Jeg vet ikke. Nei, jeg tror du hadde blitt lei deg i hjertet. Ja. Ja. Er det det du føler nå? Ja. Angrer du litt? Mhm. Ja. Men vet du noe? Det beste er jo at du forteller dette. For da kan vi også gjøre noe med det. Mhm. Så dette er jo kjempebra. Ikke vær lei deg. For nå er du tøff, og nå gjør du med det. Ja. Nå vet du hvordan det kjennes. Mhm. Ja. Kom igjen, kom. Mhm. Så, sov godt. Vent da, Flora. Ta med buksen, Tim! Har du på deg bukse? Ja. Nei! Vi går egentlig ikke å være sammen med deg. Ville du likt å bli mobba selv?
Ok, gutter. Vi har pratet sammen noen ganger. Ja. Nå spør jeg dere sammen igjen. Er det noe dere kunne tenke dere å forandre? Ja, vi har vært litt stygge med Fredrik da. Vi har pratet litt med mamma om det sånn da. Mora, har du? Ja, han prater ikke det om mamma der og sånn til. Akkurat. Så bra at du sa det. Jeg har følt med på dere den siste tiden jeg har lagt merke til noen ting. Jeg synes det er bra at du sier det. Jeg synes det er bra at dere ønsker å la være å plage andre. At dere er tøffe nok til å være greie med andre. Jeg kommer fortsatt til å følge med, og nå håper jeg å se en forandring. Ok? Ja. Jeg er så lei av at du erter og mobber, Fredrik. Det viser meg hvor svak du er. Hei, Emma, det er litt sånn. Spend your days on a 9-to-5 to waste your time on a central line. What do you love? Work two jobs trying to stay alive. Spend your money on a Friday night. Tell me, what do you love? Just stand for something. Vet du hva som skjer? Nei, jeg bare kom hit fordi mamma sa det. Hvis ikke så blir det trekk i ukelønna. Fredrik, det er trygt. Ok, gutter. Dere synes kanskje det er litt rart at dere møtes her sammen. Men, jeg har en idé. Ta en hundelapp. Krølle den sammen. Skikkelig. Se stygt på det. Så slenger i bakken. Tråkker på det. Din dust! Ubrukelig! Du skulle ikke vært her! Er den like mye verdi for deg? Ja. Ja. Fordi at hvem er det som driter seg ut? Når jeg sier sånn som det til den der hundelappen. Du? Helt riktig. Dreit meg litt ut. Sånn er det med oss mennesker. Og det har jeg lyst til at jeg skal tenke litt på. Men nå skal dere kose dere. Og ha det innmari gøy. Yes! Åh, nå får jeg på. Jeg har sykt så sure føtter. Åh, ja, de er døde av ditt. Åh, de er gode. Veldig krøll av den da. Men jeg tror det skal funke. Jeg tror det skal gå. Jo, det. Er ikke det der hytta deres? Det er han sin. Så vi går og spiser resten her? Ja. Ikke? Ikke sett oss her, ja. Men du, Fredrik? Du tror ikke at vi kan invitere kameraterne våre, Lukas, Jonas og Philip, oss og bygge litt en dag? Ok. Skal ikke ødelegge, altså. Har du merket det? Du har sagt at du sier du lukter bolle hele tiden, liksom. Som hvert eneste setning, ja, så sier du det er god bolle. Og god bolle, da. Skal vi bygge på hytta i morgen? Ja, vi kan bare sende din melding.
Jeg kan spørre gutta. Oi! Hvorfor går ut den jokosten? Oi! Og nå vær så snill og stopp i kompet. Hvor har spurt den? Hallo! What's the trick? I wish I knew. I'm so done with thinking through all the things I could have been, and I know you wanted to. All it takes is that one look you do, and I run right back to you. You cross the line, and it's time to say a few. Vi skal være med team på det. Ja. What's the point in saying that when you know how I'll react? You think you can just take it back, but shit just don't work like that. Mamma, hva har dere litt på? Ja! Ja! Bygge litt, hva tenker dere? Det går med sminka vann til. Du må ikke se på faen! Gidde ikke å klappe en gang til. Det kan du! Det er ikke livet! Du gjør sånn. Sånn. Ok. Da kom igjen. Du må finne seg. Kyle!